Hei og velkommen til Sopprykket. I dag skal jeg på en liten sånn Østfoldsturné, der jeg skal besøke diverse skoger, som jeg har håp om å finne mye spennende i. Aller først skal vi inn i en liten furuskog, som jeg vet om, som ligger rett bak meg her. Og der skal vi se om furuskogen har begynt å våkne, og alle de artene som da vokser der. Da diverse musseronger og litt sånne ting, kanskje litt tidlig for det, men kanskje seikusopp, rimsopp, har jeg veldig lyst til å plukke med meg hjem i dag. Og som en ekstra bonus, så skal jeg også se om kransmusserongen har kommet. Eller Matsutake, som jeg har omtalt det som. Den er nok ikke å finne så tidlig, men det er jo min absolutte favorittsopp. Så det hadde jo vært hysterisk gøy. Jeg var her for 14 dager siden og så vidt, og da så jeg ikke snurten av noen verdens ting i furuskogen. Men nå må det da begynne å dukke opp litt grann vel. Så vi får se. Senere i dag så skal jeg også ned på Torp Bruk for å lete etter litt sjeldne arter der. Og så skal vi avslutte dagen med et lite eksperiment for å prøve å redde en skog. Og det er da på Tofteberg, rett nord for Fredrikstad. Den skogen har de tenkt å hogge ned og bygge da batterifabrikk eller noe sånt, tror jeg. Og vel, det er jo ganske trist. Men det eksperimentet som jeg skal ut på, det er å se om jeg da finner rødlista arter på Tofteberg. For det må de da ta med i betraktningen når de skal gjøre den der miljøanalysen av skogen. Jeg tror ikke det kommer til å gjøre en damn forskjell, men vi kan i hvert fall gjøre vår del. Nå skal jeg inn i furuskogen og se hva vi finner der. Det er godt å se at furuskogen har begynt å våkne til liv også. Det å gå i furuskog er jo kanskje noe av det beste jeg vet. Men den våkner litt senere på året. Her har vi noen røde kremler. Her borte vokser det kantarell i furuskogen også. En liten klase her. Utrolig flott altså. Se her, kjempefin kantarell. Og den vokser jo ikke bare i blandingsskogen der jeg går, den vokser jo litt overalt den. Jeg har på følelsen av at når jeg finner kantarell i furuskog, så er det liksom bare en og en, eller en liten klase her og en liten klase der. Det er liksom aldri de der store teppene med kantarell som man kan finne i granskogen. Eller gran- og bjørkeskogen. Men her var det altså kjempefin spisestørrelse det her da. Skal vi bare løfte blikket litt her. Se om det er noe annet her. Når vi går i blåbærlyngen og inn i disse furuskogene, så møter vi på en annen farlig jævel. Og det er den der. Dette er hvit fluesopp. Du kan se den der fnokkete, fillete stilken den her. En litt sånn stakkarslig hatt. Nå hadde det kommet noe litt off-white på den, men det er en hvit fluesopp det her. Du kan se at den vokser opp av dette egget. Og ja, jeg har ikke så lyst til å ta opp den her egentlig, ja. En hvit fluesopp. Den skal man passe seg for. Det og grønn fluesopp, samt giftsløysoppene, altså butt og spiss, giftsløysopp, er jo de farligste soppene vi har. En bit på størrelse med en sukkerbit av den der, og det kan ta livet av deg faktisk. Det er ikke noe farlig å ta på den altså. Jeg tenkte bare jeg skulle la den stå. Så det er jo flere som blir forgiftet med hvit fluesopp hvert år, som tror de har enten finnet en champignon eller et eller annet som vokser vilt nede i Sørøst-Asia, som da en av våre nye landsmenn fra Sørøst-Asia plukker, som da er helt lik den her. En sopp som heter Chapang Caesar, tror jeg den heter. Som også da er en type fluesopp, som er spiselig og god nede i Sørøst-Asia. Hvit fluesopp altså, vokser veldig ofte oppe i furuskogen og i blåbærlyngen. Og her finner vi den altså. Og ja, det er ikke så mye. Det er ganske mye å si om den her, men jeg skal la mesteparten være usagt, da jeg tror den videoen her blir ganske lang. Men i hvert fall, helt hvit sopp. Med litt sånn fillete stilk. Den har ikke alltid ring. Den kan ofte dette av. Og den har helt hvite skiver og alt det grann her.
Og så lukter den litt sånn kjemisk og industrielt. Litt ubehagelig. Hvit fluesopp. Vær obs på det. Årets aller første tur til Furuskogen er et faktum. Her er det jo da ganske mye insekter, men det er noe annet også. Bli med ned her og se. Der nede har vi vår gode venn fra i fjor. Matsutake. Eller kransmusserang som den også heter. Og dette her er jo bare helt sinnssykt. 15. juli, og vi har funnet matsutake for første gang i år. Den absolutt største delikatessen som finnes i skogen. Skal jeg prøve å ta opp den her, og skal vi se litt på den. Dette er jo bare helt spinnvilt. Se her. En matsutake nå. Og det var en ganske liten den da. Dette er jo kanskje den minste matsutaken jeg har funnet noen gang. Men fy flate som moro der. Og den har lukta, som sies da å være en blanding mellom... En blanding mellom lightergass og hyllebær. Litt av problemet nå, jeg har jo ikke med meg noe kurv. Hadde jo ikke forventet å finne dette. Men nå skal jeg gå rundt i furuskogen her og se om jeg kan finne enda litt til. Jeg har jo med meg en sekk på ryggen, så jeg kan jo ha den her. Og for de som ikke har sett det, jeg har en hel videoserie. Der jeg går og jakter på akkurat den lille saken her, som da egentlig er mye større. Som heter da Jakten på Matsutake. Og et par oppfølgingsvideoer der jeg finner det på flere forskjellige steder. For dette er noe jeg har virkelig lett etter i fjor. Dette er en ordentlig delikatesse, da spesielt i Japan. Da den skal sette veldig, veldig god aroma på lette retter. Ramenretter og ting med lyse sauser og sånne ting. Utrolig morsomt. Den blir med hjem. Fy flate. Høydepunktene kommer tidlig i denne turen her, altså. Her, ved siden av disse kantarellene her, så har vi funnet en litt spennende greie. Og det er da den der. Det er flere av den her. Du ser disse hvite, bleike tingene her. Disse. Dette er ikke en sopp. Den har mer til felles med sopp enn man skulle tro. Dette er en plante som kalles for vaniljerot. Og ja, det her blir litt sånn nyttevekst halvminuttet. Men jeg tenkte jeg skulle fortelle litt om den, for at jeg har sett flere publisere bilder av den her på soppgruppene og lurt på hvilken sopp det er. Så da kan jeg jo litt godt forklare det. Dette er ikke en sopp. Det er vaniljerot, som er en plante. Men den er ganske bleik, fordi den mangler klorofyll. Og klorofyll er jo det som gjør andre planter grønne. Og denne mangler jo da det. Og ettersom den ikke har klorofyll, så gjennomgår den heller ikke fotosyntese. Og her kommer det som er likheten med sopp inn i bildet. Fordi den her er avhengig av å få tilført næring på en annen måte. Og da gjennom rotnettverket. Og den danner jo da litt rotnettverk med sånne mykorrhiza-sopper og litt sånne ting. Ettersom den ikke da klarer å omdanne sollys til energi. Så den her har jo et nært samspill med sopp, og er ikke så ulik soppen i levesett. Ettersom ingen sopper heller gjennomgår jo fotosyntese og har klorofyll. Og da er en vaniljerot. Og vaniljerot heter den fordi at den lukter vanilje. Hvis du setter nesa inn til den her, så vil du kjenne en svak vaniljelukt. Det som er litt rart her, når jeg går opp i furuskogen nå, skal ikke være her så lenge altså. Men det er jo det at jeg har ikke sett så veldig mange av de andre veldig vanlige furuskogstartene enda. Altså da rimsopp, seigkusopp, sandsopp. De greiene der har jeg ikke sett enda. Men Matsutake har vi funnet. Rart nok. Og hvis jeg glemte å nevne det i sted. Sorry, bare en mygg. Så er da Matsutake en rødlista art i Norge. Men den er jo ikke rødlista for at det er selve soppen som er sjelden. Det er utbredningsområdene som er i sterk nedgang der. Og den vokser da i furuskog med sandaktig jord. Som da er en sjelden skogstype i Norge. Da har vi funnet denne. Beige hatt. Nedløpende skiver. Det er en riske, og som dere ser her så har den klar melkesaft. Og riske med klar melkesaft, det har vi bare to av i Norge. Du har den som heter bærfisriske, som er ganske sjelden og noe jeg aldri har sett før. Og så har du den her som er ganske vanlig. Og dette er da en lakrisriske. Og det er en riske som går som giftig,
på normlisten. Og selv om det mange som mener at de kan bare koke gifta ut av den her. Her kan du se at den har klar melkesaft i brudet der. Bryt opp litt mer her. Klar melkesaft ser ut som vann som renner ut. Lakrisriske altså, som går som giftig. Som jeg nevnte, mange sier at dette er jo en spiselig og god sopp. Det. Det er bare å koke den drøssevis av med ganger. Men hvorfor det? Altså, den har jo ikke utmerket seg noe særlig på smak den her. Så hvorfor ikke bare plukke noen som er spiselig i utgangspunktet da, som du slipper å koke i flere omganger og litt sånne ting. Det er samme diskusjon som med sandmorkelen. Altså, det finnes så mye god sopp i skogen. Hvorfor skal du plukke noen ting som du skal kokes i flere omganger og kastes vannet og holde på å styre der? Og når du avkoker en riske veldig mye, så mister den jo all smaken. Den originalt hadde også. Men, det var en liten digresjon. Dette er uansett en lakrisriske. Ferskenfarget stilk, lyse skiver, klar melkesaft og beige hatt. Og noe nedtrykt og nedløpende skiver. Her har vi da funnet en riske til. Som har sånn rødbrun hatt. Og dette kan jo da ligne på en rødbrun pepperiske, men det det ikke. Fordi denne her har ganske mye mørkere stilk. Og her ser man også en hvit melkesaft, og en relativt liten kremle. Og hvis du lukter på den her, da lukter den veldig behagelig. Det noe sånn søtlig dessertlukt. Det lukter nesten godteri. Og på engelsk så heter den soppen her for candy cap. Og dette populært i USA, og sylte, og ha i desserter, og litt sånne ting. Og jeg har også sett Tommy Østhagen gjøre det. Lukter helt fortreffelig den soppen her. På norsk så heter den jo da duftriske. Og den dufter jo utrolig godt. Og et utrolig morsomt funn, fordi det her har jeg tenkt å gå ut og plukke en dag. Og jeg skal ikke ta det med meg hjem i dag altså, men en eller annen gang så skal jeg plukke disse her og kandisere de. Og bruke de i en slags dessert. Og se om det er noe i den hypen der. Det litt blandingsskog her, og da dukker denne opp, og dette en art jeg snakket om for noen videoer siden, ganske lenge. Dette en flammekjuke, og det en rødlista art i Norge. Det å se den her også var jo ganske kult. Flotte røde fargen, den vokser på gran. Den kan jo ligne litt på Chicken of the Woods, men den vokser jo da som kjent ikke på gran. Utrolig kult å finne den her. Her nede så kan det se ut som vi fant en av de soppene jeg annonserte at jeg synes var rart jeg ikke hadde funnet i sted. Den der. Dette nok en rørsopp. Og hvis vi snur den, så ser vi at det det jo. Dette seig kusopp. Ganske grove røråpninger på den her. Som vi kan se her. Den har nesten det som man kaller rør i rør. Altså, hvis du ser inni disse poreåpningene, så ser det ut som den har et nytt hull innenfor nesten. Altså da, rør i rør. Seig kusopp, det høres jo ikke ut som en god matsopp. Men tro det eller ei, det det faktisk. Dette her jo da perfekt sammen med den matsutaken jeg fant i sted, fordi seig kusopp, du ser jo, den ligner jo litt på en svamp, og det jo akkurat det den gjør på matfatet også. Den trekker til seg smaken fra alt det andre i den retten du serverer. Og det jo da styrken til den her. Så matsutake og seig kusopp en glimrende mix. I en eller annen ramenrett eller et eller annet. Lys beige hat. Samme farge på stilken, litt lysere røråpninger. Og da ganske store røråpninger med dette rør i rør opplegget. Det var utrolig gøy å finne. Første gang i år, seig kusopp. Her har vi også en kremle som liker seg godt i furuskogen. Dette gulrød kremle. Og gulrød kremle, den jo kjent for å gråne litt. Altså, både på stilk og litt sånne ting. Og her kan du se at det mye gråskjær i denne. Og den jo ganske markspist og jævlig også, den her. Jeg føler at alle kremler jeg finner i furuskog som regel alltid
helt oppspiste av fluelarver. Så jeg går aldri i furuskog for å lete etter kremler som jeg skal ha med hjem for å spise. Det skjer ikke. Og det her er grunnen til det. Så disse her er jo allerede markspiste før de kommer opp av bakken som regel. Men det er jo litt synd, for gulrød kremle er jo en kjempegod sopp. Det og storkremle og litt sånne ting, de liker seg godt i furuskog. Men de ser jo veldig ofte sånn ut da. Bare for å hamre igjen poenget. Her igjen, dette er kanskje en storkremle. Som har sett veldig mye bedre dager. Helt myk og helt oppspist. Da har vi en av de andre jeg etter lyst til også. Dette er sandsoppen. En ganske oransje sopp det her. Brun-oransje, lysbrun-oransje. Og da med et mørkere rødlag. Kan snu kamera så ser vi litt bedre. Sånn. Blir litt misfarget der du trykker i røra på denne. Og da en ganske fersken oransje stilk. Og da denne hatten. Som har litt sånn ujevnheter her og der. Dette er sagt å være en høyst ordinær matsopp, som jeg tror jeg har nevnt flere ganger nå. Egner seg godt til tørking, ikke så veldig god fersk. Og det ekskluderer jo fra å bli med hjem da, selvfølgelig. Da er jo den seige kursoppen vi fant i sted mye bedre. Sandsoppen. Også en rørsopp som liker seg veldig godt blant furutrærne. Men jeg går jo da selvfølgelig nå og ser om jeg finner mer matsutake. Men det ser ut som det ble med den ene. Jeg har ikke tenkt å være her så veldig lenge, for dette er jo så utrolig mye insekter her. Det er jo drawbacken med å gå i furuskog. Og opp i myra. Det er jo bare insekter her. Så nå skal jeg komme meg videre til et annet sted. Her, på vei ut av skogen, så finner vi jo da mer matsutake da, selvfølgelig. Selv om den her er litt vel sneglespist, så har du en som ser helt ok ut her. Den er ganske små enda. Så det går jo an til å la disse stå og heller komme tilbake om en ukes tid. Og jeg tror faktisk jeg skal gjøre det. For at det her er jo et sted som ingen går og plukker. Jeg vet jo godt hvor det er. Så jeg tror jeg lar mye her stå, og så skal jeg ta en dedikert matsutaketur om en ukes tid. Da har jeg kommet tilbake til bilen, og etter å ha vært i furuskogen timestid. Jeg tok med to matsutaker hjem. Og jeg så litt mer også, men det lot jeg stå, for jeg skal komme tilbake på en dedikert tur siden, som jeg nevnte. Nå går turen til Torpbruk, for å se om vi finner litt sjeldne arter og litt sånne ting der, for det er det jo mye av på den gamle industritomta som er full av kalk der nede. Kanskje er vi heldige å møte på han soppeksperten som vi har møtt på der et par ganger tidligere. Vi får se. Da er jeg på plass ved Torpbruk. Og dette er jo da det stedet vi har besøkt flere ganger allerede i år. Men det er en måneds tid siden sist nå. Så kanskje det har kommet noe spennende her også. Og dette er jo da et gammelt fabrikkområde. Det var vel noen papirfabrikk eller noe sånt her. Som da sendte massevis av dette biproduktene fra industrien rett ut i skauen. Som har gjort at grunnen her er veldig, veldig kalkrik. Og da kan man finne mye spennende. For det er jo enkelte sopparter som liker veldig kalkrik grunn. Så nå skal jeg bare gå litt rundt her en times tid, og se om jeg ser noe spennende. Og selvfølgelig, med en gang man kommer til Torpbruk, så sliter man. Her har jeg funnet en liten voksopp. Og jeg er ikke helt sikker på hva dette er. Den er jo knøttliten. Vi har det som heter kantarellvoksopp, som har disse fargene. Vi har også det som heter honningvoksopp, som har disse oransje-gule fargene. Og så har vi den som heter liten voksopp. Det er jo kanskje den, ettersom den her er på størrelse med et knappnålshode. Som også har disse fargene. Dette er helt usannsynlig vanskelig, og artsoraklet har jo også knelt, fordi jeg får jo ikke den greia her i fokus å ta bilder av den engang. Så liten er den. Og det er jo store mengder av den som vokser her.
ganske mange eksemplarer av samme sopp. Ettersom den så liten og ingen av eksemplarene en litt anselig størrelse, så tror jeg kanskje dette da det som kalles for en liten voksopp. Det egentlig bare et gjettemål, men det det beste forslaget jeg har. Denne lille soppen tror jeg en bjørkebrun hatt. Altså den har da lysstilk og da brun hatt. Det som avgjør det her litt for meg, det at den ganske skjellete helt øverst på stilken, som vi kan se her. Og ja, brunhatt, det et ganske merkelig navn på en soppslekt, men vi har faktisk flere arter med brunhatter i Norge. Den bjørkebrunhatten her trodde jeg var litt mer vanlig på Vestlandet, men den jo funnet på Østlandet også da. Og funnstedet her jo da ved bjørk. Og jeg kommer ikke på noe annet som ligner, så da regner jeg med at det den. Den soppen vi har her, det en fløyelrørsopp. Det jo første gang jeg finner den i år. Den har en veldig sånn semska topp på hatten, altså semska hattehud. Og det liksom brunaktig i fargen. Og kjennes veldig sånn matt og tørr ut. Under så har jo den rør, og dette jo da en rørsopp, som der ligger i navnet, fløyelrørsopp. Og rørene har ganske store rørmunninger på den her. Altså, ja, den ser nesten ut som en svamp. Dette en spiselig og god sopp, og den krever ikke noe spesiell varmebehandling egentlig, selv om dette en av rørsoppene som da blåner. Den blir sånn blågrønn både i rørene og ved gjennomskjæringen, den soppen her. Men den krever ikke at du må varmebehandle den skikkelig godt i 15-20 minutter, sånn som for eksempel skrubber da, som blåner. Kjempeflott sopp, kult å finne. Her har vi en litt artig kremle. Dette tror jeg det som kalles for en bleknende kremle. Og i hatten her så ser man at den blek innerst og beholder mer av den der rødrosa fargen sin utover mot kanten. Som det typisk for en bleknende kremle. Bleknende kremle vokser også med bjørk, som det mye av her, og liker kalkrik jord. Og det stemmer jo ganske godt. Bleknende kremle, den jo noe skarp på smak, så det jo ikke, det ikke noe matsopp det her, tror jeg da. Skal ikke si at jeg helt sikker. Den lille soppen her en begersopp, et klokkebeger som vi da har funnet flere ganger tidligere, så jeg skal ikke dvele så alt for lenge ved den. Oi, og den gikk i stykker ganske lett, ja. Klokkebeger har jo da denne lyse fargen og en ganske sånn ujevn kant på skåla, eller på begere. Og generelt et ganske flott funn egentlig. Det ikke så alt for ofte jeg ser den. Ganske mange forskjellige kremler på det stedet her. Veldig mye jo da blitt litt ødelagt og litt uidentifiserbart. Vi har noen greier her. Her borte. Veldig mye overalt faktisk. Her ligger det noe ødelagt. Her har vi enda en kremle, og dette en ganske morsom liten sak. Dette tror jeg en skarp frøkenkremle. Og ja, jeg har smakt på den, og den var ganske skarp. Dette en kremle som det vanskelig å lære seg, for at den kan innta absolutt alle fargevariasjoner, fra rød til brun til gul til grønn, alt mulig rart. Og på engelsk så heter jo den her variable brittlegill, altså varierende kremle. Jeg tror jeg ser at dette en skarp frøkenkremle, på grunn av at det ser ut som hele soppen gulner. Altså der det brudd og litt sånne ting, så gulner den, og det stemmer jo ganske bra med den her. Pluss at den vokser med bjørk, og det det jo som sagt mye av her. Blant alle de kremlene som her, så fant jeg altså denne. Denne var jo litt fin. Dette en traktsopp, nærmere bestemt en sommertraktsopp. Og den fant jeg vel i en tidligere video. Du kan se her. Veldig, veldig flott sopp. Nedløpende skiver. Traktforma. Og litt sånn bølget og hattekant. Og det ganske blekbeige i fargen. Dette en utrolig kul sopp. Det som litt kult med den her, at det sånn veldig, veldig klart skille mellom der stilken slutter og skivene begynner. En veldig sånn rapp overgangszone der.
En sommertraktsopp. Dette har ikke noe, den har ikke noe skjell eller noe sånt inni hatten, så det er ikke en skjelltraktsopp. Som jeg mistenkte at den forrige jeg fant var. Her nede, på denne rota, så er det en liten jordklump. Og det som vokser på den, det er da stubbeblekksopper. I et stort antall. Disse er utrolig flotte. Da må jeg få noen nærbilder her, uten at kameraet hamner ut av fokus. Veldig, veldig flotte sopper. Stubbeblekksopper. Veldig morsomt å finne. Her har vi en sopp som dessverre er veldig, veldig sneglespist i hatten. Så det ser jo ikke så ut som så mye nå. Men hvis du snur den, så ser vi at den her er jo en sopp som blåner veldig. Eller blir sånn blågrønn, der du tar i rørlaget. Og ja, det er en rørsopp. Og den har nedløpende rør nedover stilken. Og det er massevis av disse trærne her. Og dette er oretrær. Og dette er en orerørsopp, kalles dette. Den var ikke så veldig pen. Men under så var den ganske pen. En orerørsopp. Den er det ikke ofte at jeg finner, altså. Det er andre gang i livet jeg finner denne. Og det er jo mye oretrær her på Torpbruk. Og da måtte vi selvfølgelig finne denne. Mye rødt i stilken. Og da et rørlag under som er veldig gult. Og nedløpende rør. Skal vi trykke litt i rørlaget her, så ser vi hva som skjer. Ikke sant? Det blir blågrønt med en eneste gang. En orerørsopp. Nydelig rørlag. Ganske tynn sopp, altså tynnkjøtta. Og veldig nedløpende rør. Veldig flott farge på de. Ganske sjeldent. Ikke noe jeg finner hver dag i hvert fall. Utrolig kult. En av naturens høydepunkter så langt. Her nede har vi noe gøy. De greiene der. Dette her er skjermsopper. Type dverg. Altså dvergskjermsopper. Du kan se frie skiver. Litt antydning til rosa i i skivene. Og det er det som ser ut som en klassisk skjermsopphatt. Flat og velva seg ut som en lampeskjerm. Vi ser under en litt større her, så skal den kanskje ha litt mer rosa skiver. Og det ser vi at den har. Og det skyldes jo da sporepulveret til skjermsoppene. Det var utrolig flott å finne. En liten klasse med dvergskjermsopper. Det er heller ikke noe jeg snubler over hver dag, altså. Her er jeg stygt redd for at jeg kommer til å slite. Her har vi da finnet en liten begisopp. Og her på Torpbruk så finnes det jo ganske mange sjeldne sånne begisopper. Veldig mange av de har jo kun et latinsk navn. Jeg synes dette ligner på et småklokkebeger. Du har også det som kalles for et fløyelsbeger. Den kan jo ligne litt på den. Er det en til. Eller så kan det være en av disse utrolig vanskelige latinske navnene. Som da han kjente mannen som vi ikke møtte på i dag. Han hadde sikkert visst hva dette var. Jeg sliter veldig. Jeg synes jo det ligner på et småklokkebeger, men jeg er jo langt fra sikker. Og de er jo knøtt små også, vet du. Se da, i forhold til fingeren min. Da er jeg ferdig her på Torpbruk. Vi fant jo ikke sånn alt for mye spennende, men hadde vi finnet de aller mest sjeldne greiene, så hadde jeg sikkert ikke hatt evne til å identifisere det heller. Det er jo ting som har kun latinske navn og funnet fem ganger, så jeg har ikke noen sammenligningsgrunnlag eller noen ting. Men vi slapp unna det problemet, heldigvis. Nå skal jeg kjøre opp til Tofteberg, heter det vel. Og der skal vi utføre en liten naturanalyse og håpe at vi finner noen rødlista arter. Fordi den som jeg nevnte i starten, den skogen skal de hogge ned. En av de flotteste naturskogene i Fredrikstad-området. Alt for det grønne skiftet da, selvfølgelig, for det snakk om noen batterifabrikk og noen greier. Jeg skal nå kjøre opp dit. Så
for dere se den der bittelille infofilmen jeg har laget om Tofteberg i mellomtiden. Tofteberg en flott naturskog som ligger opphøyd i terrenget mellom Fredrikstad og Sarpsborg. Skogen inneholder alt fra fredede kulturminner, rødlistede arter, verdifull landbruksjord og da gammel naturskog. Dette stedet vil, om lokalpolitikere og milliardærer får det som de vil, bli hugd ned og sprengt vekk for å bli scenen for en av Norges største naturinngrep, da et område på størrelse med 250 fotballbaner skal bane vei for en ny grønn næringspark. Altså, man hogger ned og ødelegger dette stedet i det grønne skiftets navn. NRK har bringt saken fram i lyset der alle de involverte har forsøkt å skjule den og har avdekket mye groms og uærlig spill under hele prosessen, som inkluderer alt fra politikere som ikke aner hva de har sagt ja til, lokalbefolkning og naboer som har blitt holdt utenfor, og til at utbyggeren selv har ansatt sin egen kone til å kartlegge konsekvensene for naturen. Men her har nok snøballen dessverre fått lov til å rulle i det skjulte lenge nok til at den ikke lar seg stoppe, og prosjektet blir nok realisert. Så det jeg nå skal forsøke å gjøre med å finne rødlistede arter egentlig bare av symbolsk betydning. Rapporten som skal beskytte naturen nok allerede skrevet og sminket på, men jeg kan i hvert fall, om jeg finner noe, sende det til journalisten i NRK samt registrere funnet slik at artsobservasjon for all fremtid vil stå med en rød prikk og navnet på en sjelden art og hjemsøke en batterifabrikk eller et datasenter i fremtiden. Nå vi fremme ved Tofteberg. Da den skogen som har kunnet få noen få år igjen å leve. Hvis da kommunestyret i Fredrikstad får det sånn som de vil. Det jo en milliardær. Jeg synes jo dette bare tull, selvfølgelig. Og det jo sånne situasjoner som det her som gjør at jeg blir litt sånn får litt sympati med Extinction Rebellion og de greiene der. Nå skal vi se om vi kan finne noen rødliste arter, så får vi registrere opp det og sende noen mail og sånn til de det gjelder. Og jeg vet jo det at det funnet kransmusterong her, altså Matsutaken, den vi fant tidligere i dag. Da dessverre på et annet sted. Kunne jo ha juksa og sagt at jeg fant det her, men ærlighet var det lengst, var det noen som lærte meg en gang i tiden. Det litt grann trist å komme opp på Furumone her på Tofteberg nå. Fordi det som har skjedd, det jo det at grunneierne har jo allerede begynt å hogge ned skogen sin. Og dette ganske nitrist. Her var jo da Matsutake-stedene tidligere. Og nå ser det litt sånn ut. Men det jo ikke så rart at de gjør det. Fordi grunneierne har jo da selvfølgelig fått nyss i at og blitt oppdatert om hva som kommer til å skje når kommunen og næringslivet tar over eiendommene og skal bygge det de skal bygge her. Og da vil jo de da selvfølgelig hogge ned skogen sin, hente ut tømmeret og få litt penger igjen for det, før det skjer. De greiene her var litt artige, som vokser på denne kjeppen. Hvis vi snur disse, så har de nok skiver. Og er det da en type muslingsopp? Og den veldig skjellet i hatten, så jeg tenker jo det en skjellmyslingsapp. Og dette kan jo i noen tilfeller være en forveksling til østershopper. Disse skjellene er jo, nei, disse skivene. Og pluss at den vokser da, ut fra et tre, sånn. Som da østershoppen også gjør. Men i hatten så ligner den ikke så mye på østershopper. Det gjør den ikke. Veldig, veldig behagelig sopplukt av de her. Veldig mild og behagelig lukt. Men jeg har aldri hørt om noen som spiser disse her, da. Så det hadde jo vært interessant å finne ut. Her har jeg kommet litt mer nøye lavlandet. Da har vi den der. Dette vel en mild gulkremle. Men som med veldig mange andre kremler, altså. Veldig, veldig markspist. Og det veldig, veldig bonus når du finner en kremle, om den fortsatt god som mat eller ikke. Denne har dessverre sett bedre dager. Her har vært mye rart inni den stilken der, som har forsynt seg av den. Og en veldig, veldig skarp gulfarge på den milde gulkremle.
Og det jo litt ironisk. Den milde gulkremla har skarpere farge, og den skarpe gulkremla har blassere farge. Her har vi da en liten rødkremle. Dessverre ikke rødlista, selv om den rød. Verdens dårligste hvit. Dette en liten rødkremle. Veldig skarp på smak. Filmet den før. Kan jeg bare bevise et poeng her. Vi har smaket litt på den. Og den ble veldig skarp. Med en gang. Det brenner godt. Mange sier jo at det smaker chili. Jeg synes det smaker mer vademecum sterkt. Altså sånn sterk mentol. Og før du smaker på en kremle, vær helt sikker på at det en kremle. Det der begynner sikkert å bli kjedelig nå, at jeg sier det. Men jeg sier det hver gang allikevel. Disse kantarellene. Heller ikke særlig rødlista. Selv om mange nok føler det, for det jo ikke alle som er så heldige å finne kantareller. Litt feil sted i landet, eller et sted med mye tørke, eller en dårlig soppsesong. Da kan vi sette den her på rødlista. Kjempeflott kantarell i hvert fall. Her har vi funnet en litt artig røyksopp. Den litt sånn knudrete tilløpet til stilk her. Litt småskjellete i hatten, har vi litt sånn pulver. Når du tar på den sånn. Dette tror jeg det som kalles for en engrøyksopp. Og her gjelder jo regelen fortsatt. Alle røyksopper som hvite inni, de da gode matsopper. Engrøyksopp, det jo ikke av de vanligste man finner. Så dette var jo litt kult. Så den har sånn hvitt pulver når du tar på den. Og om den hvit inni, det kan vi jo alltid bare sjekke. Den knuser jo opp litt som et egg det her. Den nok ikke helt hvit inni. Begynner jo å modnes litt da. Litt beige inni. Så den her akkurat i skjæringspunktet. Ja, den jo mer eller mindre off-white inni. Litt sånn hardt skall som knuses litt som et egg. Du ser. Litt gøy alt. En engrøyksopp tror jeg dette Det vi da har funnet her. Dette en type vokssopp. Du kan se den har sånne vokssoppskiver. Man ser det kanskje ikke så tydelig, men hvis du tar på de skivene her og kjenner litt på dem, så kjennes det litt ut som talg eller stearin. Og den gul og den svartner nede ved foten. Helt nederst der i basis. Og dette nok da en gul kjeglevokssopp. Den sånn gul-oransje i hatten. Veldig skinnende og slimete i fuktig vær, som det nå. Og alle vokssopper som svartner, sånn som det her, de da ikke matsopper. Det vel da mistenkt svagt giftige. En utrolig flott sopp, og det vel kanskje den første vokssoppen jeg finner i år, når jeg tenker meg om. Disse her. En kjeglevokssopp, en gul kjeglevokssopp er det vel. Du har jo noen forskjellige arter av disse. Og vi har ganske mange vokssopper i Norge. Men de fleste kommer jo da litt senere på året. Her har vi en liten kremle. Som ganske rosa på stilken. Helt hvite skiver. Og jeg har smakt litt på den, og den var veldig, veldig skarp. Og den liksom sånn rødaktig i hatten også. Og relativt liten kremle det her. Og ettersom det bjørketre her, så tror jeg dette en bjørketårekremle. Kan minne litt om de. De jo da små kremler som litt røde på stilken, og kan jo variere litt i fargene da, men... Og den jo da også skarp, noe denne da absolutt var. Da vi på en bjørketårekremle. En av de veldig, veldig mange kremlene vi har. Og nå har jeg da smakt på den her og funnet ut at dette absolutt ikke noe matsopp. Om du kan koke gift av den smake giften den har ut av den her, eller koke skarpheten ut av den, det kan du sikkert. Men det er nok av gode kremler i skogen, så vi trenger ikke å plukke de som skarpe. Her har vi da fått besøk av en av våre mange trevlesopper. At det en trevlesopp, det kan du se i hatten på den. Den trevla opp og oppsprukket i hatten. Den har en lys pukkel, relativt lys stilk,
Og da relativt lyse skiver også, som da blir mørkere etter hvert som soppen eldes. Hva er dette? En av trevlesoppene er vel kanskje det sikreste svaret jeg kan gi. Men du har jo det som kalles for lyspukla trevlesopp. Du har også noe som heter kitt trevlesopp, som kan ligne. Så en av de er det kanskje. Men for å være helt sikker på disse trevlesoppene, så må man jo ofte mikroskopere, og det er, ja, det er ganske vanskelig. Så for å være det helt sikre på den her, det blir jeg ikke. Nå ser jeg en ganske flott trevlesopp, og den ligner ikke så veldig på noe annet jeg har funnet i år. Så det var et ganske kult funn, egentlig. Får ta noen bilder og ta det med meg hjem, og så får vi prøve litt hardere å finne ut hva det er der. Her har vi da enda en røyksopp. Og denne ser ut som den har ligget i sola og tørka litt, og fått en litt sånn knudrete overflate. Og denne har ikke den samme basisen som den vi fant for et kvarters tid siden. Ja, nærmere en halvtimes tid siden. Den har ikke den der rare basisen. Dette er bare en kule. Og dette er nok da en eggerøyksopp. Om det er en stor, liten eggerøyksopp eller en liten, stor eggerøyksopp, det skal være usagt, men en av de er det nok. Den ser bare litt atypisk ut her, fordi den har nok ligget i sola og steiket litt. Jeg fant den jo på stien. Så en av de to. Også en av de spiselige røyksoppene da, selvfølgelig. Hvis den er helt hvit inni. Og den kjennes veldig sånn myk og marshmallow-aktig ut. Men denne er ikke hvit inni. Denne har begynt å modnes litt for kraftig til det. Og da er det ikke lenger en spiselig røyksopp. Her på plenen var det noen farger som skreik litt til meg. Den skilte seg veldig ut, den fargen her. Og dette er nok en liten vokst sopp, det også. Se på den fargen her da. Og da disse fjernstilte vokssoppskivene. Litt sånn oransje-gul stilk. Og da mer gule skiver. Og da denne rødlige hatten. Dette tror jeg er det som kalles for en liten mønjevokssopp. Den har jo da disse fantastisk flotte fargene, sånn som det er. Se på det greiene her. Utrolig flott liten sopp, altså. Den fargen der, den legger du merke til. Om dette er noen matsopp eller ikke, det skal få bli usagt, det vet jeg faktisk ikke. Jeg vet det er en del vokssopper som er spiselige, men akkurat denne, det skal jeg finne ut av, så får jeg bare legge over noe tekst her. Men dette er jo en sopp du jakter på med fotoapparat. Helt klart. Dette er jo en sånn Instagram-sopp, det. Her har vi da enda flere røyksopper. Ganske mange av de faktisk, og dette er jo da vorterøyksopper. Og hvis vi ser på den, så ser vi jo hvorfor den heter vorterøyksopp. Den har jo da dette litt vortete overflaten. Og vorterøyksoppen har jo også en liten stilk, som vi kan se her. Dette er nok en god og spiselig røyksopp, det. Så lenge den er helt hvit inni, selvfølgelig. Nå har jeg jo gjentatt det noen ganger. Men en god ting kan jo aldri gjentas ofte nok. Og her var det jo ganske mange. En vorterøyksopp, altså. Kult å se at den også har begynt å dukke opp nå. Her nede har vi vel det som kalles for en brun begersopp. Ganske stor. Den her kommer jeg aldri til å få opp uten å ødelegge den, vet du. Det er en liten, en mellomstor brun begersopp som vokser her nede i gresset. Og brun begersopp, den er jo egentlig ganske vanlig. Det er vel av de vanligere begersoppene, det. Helt mørk helt nedi, litt lysere opp mot kantene. Kjempefint. Kjempemorsomt lite funn. Jeg har aldri hørt om noen som spiser disse begersoppene, men hvem vet? Skal jeg finne ut av. Da har vi funnet et nytt trekløver med forskjellige ting her. Først er jo da den her. Sånn grå og hvit i hatten. Dette er en melsopp. Og her kan du se antydning til at den begynner å få litt sånn rosaaktige skiver, som den melsoppen får. Og så har den lenge innrullet kant. Og du kan så vidt se det her også. Og den lukter da umiskjennelig av vaffelrøret. Veldig av vaffelrøret, faktisk. Og så har vi den her.
Dette en rødspore. Dette en stjernesporet rødspore. Den har jeg snakket om flere ganger før, så jeg skal ikke bruke så mye tid på den. Men sånn ser den altså ut i regnvær. Ganske glinsende og fin. Litt sånn kammønster. Grårosa skiver. Og apropos rosa, så jo det her kanskje den mest spennende soppen. Den rosa saken her. Den kan jeg ikke telle alt for mange ganger jeg har funnet, faktisk. Svagt nedløpende, veldig hvite skiver. Rosa stilk, rosa hatt. Den var ikke så stor som jeg trodde. Men så det vel bare barnet det her, da. Men dette en rosa fagerhatt. Altså i slekt med vårfagerhatt. Det samme soppslekt. Og de gjør nok et lite hakk før de treffer stilken, de skyvene der. Det litt vanskelig å se, faktisk, om den gjør det eller ikke, for det så utrolig smått. En rosa fagerhatt. Det en sopp jeg veldig sjelden finner, faktisk. Men her vokste den altså på plenen ved disse grantrene. Utrolig kult funn, og det ikke noe rødlista sak eller noe det her. Så sjelden den da ikke. Kan godt hende at den bare ser litt anonym ut ovenifra, og man sjelden plukker den opp. Fordi når jeg på disse langturene mine, så må jeg jo gå forbi veldig mye også. Ellers så kommer jeg meg aldri fram dit jeg skal. Så er det jo også en del ting jeg må velge å ikke filme, da. Det har jo ting jeg har filmet før, og skulle jeg ha filmet alt jeg hadde funnet på en av disse langturene mine, så hadde den videoen vært i 3,5 timer. Så det kan jeg ikke, så jeg må velge ut litt. Men den her, utrolig kult. Utrolig flott sopp, altså. Det var en stilk som blir tykkere og tykkere lenger opp. Svagt nedløpende skiver kan det se ut som. En veldig sånn flott, matt, rosa farge i hatten. Litt mørkere mot midten. Litt pukkelforma. En rosa fagerhatt. Jeg ganske sikker på at dette Her har vi da en rød fluesopp. Og det jo litt mer betimelig å finne den her nå enn når vi fant den sist, for en måned siden, før den brune fluesoppen. Så nå det jo ikke sånn kjempevanlig å finne den her lenger. Kanskje verdens mest ikoniske sopp. Når det regner veldig mye, sånn som nå, så kan alle disse hudlappene eller fnokkene på hatten her, de kan jo bli skylt vekk. Sånn at den her blir ganske sånn ensfarget. Og da det mange som kan tro at dette her en kremle. Det som da viktig, det å se på stilken. Og ser man på stilken på den her, så ser vi at den veldig, veldig... Den var veldig flossete, da. Og så har den en ring. Det jo ingen kremler som har ring. Og ingen kremler som har så flossete stilk heller. Og den fluesoppen her, den trevler seg opp sånn her, i lange slirer. Mens kremlene, da de kan man ta av litt sånn som fetast, som jeg visst tidligere. En rød fluesopp. Kjempefin, altså. Her har vi vel det som folk flest forveksler med steinsopp. Og hvis jeg snur den, så kan vi da se rosa rødlag. Og rosa rødlag, det er det jo da gallerørsoppen som har. Og hvis du lurer på hvorfor det heter gallerørsopp, så kan du prøve å sette tunga di bort på det rødlaget der og smake litt på det. Det smaker ikke særlig behagelig. Gallerørsoppen, den har også et mørkt årenett, men nå jo den her ganske oppspist og ødelagt, da. Vi ser liksom ikke helt. Vi ser at den har årenett på stilken her, liksom sånn brunaktig, ikke hvitt. Og da en gallerørsopp, som også litt mer sånn oransjeaktig sopp, oransjebrun. Og da altså ikke en steinsopp. Nå skal vi da prøve det jeg akkurat sa. Sette tunga bort på rødlaget. Det var stramt. Og ikke noe du har lyst til å ha i soppstuingen din. Fy flate. Visst nok så er det ikke alle som kjenner den der ekle smaken av gallerøresopp. Det noen som genetisk så genetisk heldige at de faktisk mangler den egenskapen. Noen prosent av befolkningen. Men jeg kjente den godt. Her står jeg ordentlig fast. Jeg vet ikke den her. Den oppsprukne, skjellete hatten her, sammen med
resten av utseendet, det gir ingen mening. Jeg har vært innom alt fra en lys trevlesopp, silketrevlesopp, til reddiksopp, til... Jeg har vært innom flere musseronger, men... Nei, jeg vet ikke. Og Artoraklet har jo også knelt, så... Denne får jeg bare filme og ta meg hjem, og så... Se om jeg finner ut det der. Denne fant jeg ikke ut av etter at jeg kom hjem heller, så jeg måtte ty til plan B, som å legge ut bilder på en av soppgruppene på Facebook i håp om at noen eksperter kunne svare meg. Det var det ikke, så jeg forsøkte å gi søta bror en sjanse med å poste på noen svenske sider, og den dialogen ble faktisk ganske morsom, selv om de ikke visste noe de heller. Iris Ridderhatt var et av forslagene der, og noe jeg ikke helt klarer å se selv. Så jeg får uansett bare gå videre i livet i uvisshet om hva dette var. Her har vi en relativt stor og mørkebrun kremle. Beigeaktig skivene, det som en av dem. Litt sånn off-white i stilken også. Denne lukter gammelt loft, og da en røykkremle. Nå har jeg jo faktisk sett det at den her går jo faktisk som matsopp, av en eller annen merkelig grunn. Jeg skjønner ikke helt det. Jeg kan umulig tenke meg at dette smaker godt, men hva vet jeg? De små greiene som vokser på denne stubben, de gule prikkene, kalles for tåresopp. Og det er jo noe som heter at liten tue kan velte et stort lass. Men dessverre så er ikke de her rødlista heller. Det er ganske vanlig. Tåresopp, dessverre. Og rett ved siden av her så har du jo også litt ulvemelk som vokser på samme pinne omtrent. Så har du disse oransje tåresoppene. Vi sliter med å finne noe rødlista her oppe. Ikke da det hadde gjort noe forskjell, altså, men det hadde vært gøy å prøve i hvert fall, for da skulle jeg dratt hjem og registrert opp i Artsdatabanken og sendt mail til NRK og nå har vi finnet rødlista ting. Vi har sett om de hadde tatt tak i det. Hadde vært gøy. Her nede har vi en type pluggsopp. Men det er ikke av den vanlige pluggsoppen man finner overalt. Denne har mye mer gult i seg. Når vi ser på den som er snudd her, det var stort sett kun råtne eksemplarer jeg fant her, alle sammen. Denne har mye mer gult i seg, og er fortsatt en type pluggsopp. Dette er da en orepluggsopp. Og orepluggsoppen, den er jo, det er ikke noe jeg ser hele tiden. Men ordet pluggsopp er jo såpass ladd hos meg at jeg liker det jo bare ikke. Det skyldes jo da den vanlige pluggsoppen som... Jeg føler at jeg finner overalt, og er egentlig bare til bry, for jeg tror det er noe annet og spennende hver gang jeg ser den. Orepluggsopp. Ikke hver dag jeg snubler over den her heller. Så et morsomt funn. Om ikke annet. Her har vi noe gøy. Så jeg får den i fokus. Du ser det er en liten pukkel oppi den der. Og så har den ganske lyse skiver. Og de går bittelitt nedover stilken der, ganske lyse skiver, ja. Og ganske mørk i hatten. Dette tror jeg er det som kalles for en brun munkehatt. Og nå nærmer vi oss litt sjeldne saker her. Det er ikke hver dag jeg finner den her, men fortsatt ikke rødlista, altså. Utrolig flott sopp, hvertfall. Det er det. Men de rødlista artene, de lar vente på seg. Her har vi funnet enda en gallerørsopp. Du kan se dette rosa rørlaget. Men i motsetning til den jeg fant i sted, så kan du tydelig se et mørkt årenett på stilken her. Ikke det lyse, fine årenettet som da steinsoppen er. Som da er måten du skiller dem på. Samt at denne har jo en litt annen farge på hatten. Mye mer gråbeige. Rosa rørlag som litt eldre. Den starter jo som ganske lyst rørlag det her også. Men da dette mørke årenettet, på en sånn gyllenbrun stilk. Her har vi vel funnet det som heter rimsopp, under disse greinene. Og rimsoppen,
Den ser da sånn ut. Og et lite rimlag på toppen av hatten. Og den har da en ring. Ganske lyse skiver som ung. Og en snelle på seg. Rimsoppen, det er en, den er i samme slekt som sløsopper. Av en eller annen merkelig grunn. Dette hadde jeg med en liten segment om i en av isfjellvideoene mine. Om denne. Altså da rimsoppen, som på engelsk så kalles den soppen her for the gypsy, altså sigøyneren. Og det er jo for at den har byttet så mange soppslekter opp gjennom tiden. Altså først så var det jo en del av agaricus, champignonger, og så har det vært innom skjellsopper, og så nå er det sløresopper. Og dette er jo da den eneste sløresoppen som er ansett som en god matsopp da. Så, jo da. Nå, i siste oppdatering av normlista, så var det kanskje noen andre sløresopper også, som ble omgjort til matsopper der. Jeg husker ikke i farta hvem det var, men nå er det kanskje ikke lenger den eneste sløresoppen da, som er ansett som mat. Her nede vokser det enda flere. Her kan du veldig tydelig se det rime på toppen av hatten her. Og dette er jo da en pur ung. Rimsopp. Ganske stor, den her. Og har enda ikke sluppet velumet sitt, som den holder på å slippe nå. Rimsoppen, det er jo også den soppen som har tatt opp mest radioaktivitet etter Tjernobyl. Så rimsopp fra Trøndelag på starten av 90-tallet, det var ikke menneskeføde. Veldig, veldig flott sopp altså. Og en ekstremt god matsopp. Og nå er jeg jo selvfølgelig gått inn i et område med massevis av rimsopp. Det er jo overalt her. Der nede og... Når man først finner rimsopp på et område, se rundt deg. Det er alltid mer. Dette er en morsom, knøttliten sak jeg skal slite med å få skarpe bilder av, fordi den er så liten. Dette er en narreklubbemorkel, og det... Det er en litt artig sak, fordi at dette tilhører en soppslekt, en sånn ursoppslekt, kalt ursekkesporer, eller neolekta. Og det er en sånn levende fossil fra mange, mange millioner år tilbake. Og dette er da den eneste arten man kan se av denne ursoppslekten. Utrolig kult funn. Synd at jeg ikke får noen skarpere bilder av den bare. Dessverre så er jo ikke denne rødlista heller da, selv om den er ganske sjelden. Her har vi nok en kremle. Og den har en ganske rød stilk. Veldig dypt rød farge på hatten. Og den her var ganske liten, det sto noen flere som var ganske store der borte, så dette er jo bare barnet. Blodkremle, det er sagt å være en av de absolutt skarpeste kremlene som finnes. Og jeg tenkte jeg skulle prøve å bevise nå. Ved da å smake litt på den. Å ja. Den var veldig, veldig skarp. Veldig ubehagelig skarp den der. Blodkremle kan høres ut som en sjelden art. Er dessverre ikke rødlista den heller. Så vi får fortsette å lete. For meg, den der var skarp. Jeg har smakt en skarpere kremle en gang. Og det var det som kalles for en neslekremle. Den var helt jævlig. Den her er hakket før helt jævlig. Her har vi nok enda en mandelkremle. Denne er mer rødlig i fargen i forhold til den brune vi fant i sted. Den er sånn rødbrun, den her. Lysstilk, gulflekket nederst. Og gulaktige skiver, litt sånn lyst gule. Dette er jo da et prakteksemplar selvfølgelig. Så nå skulle jeg ønske at jeg hadde med meg kurven min. Fordi dette er jo noe av det beste soppskogen har å by på. Og jeg har jo nevnt det tidligere. Kremler er jo sopp for den som egentlig ikke liker sopp så veldig godt. Fordi de fleste som ikke liker sopp, det er vel på grunn av konsistensen som kan være litt sleip og ekkel. Og da er jo kremler med sitt sprøe soppkjøtt og sin litt bedre tekstur. Noe for deg. Kjempeflott altså.
Her har vi hekseegg. Altså disse eggene som stanksoppene kommer opp av. Og jeg smakte på et av de her forleden. Mulig, godt mulig du har sett den videoen allerede. Dette er jo sagt å være en delikatesse. Jeg synes det var høyst ordinært. Har du ikke sett den videoen der jeg smaker på disse, så linker jeg den opp i hjørnet. Og rett bortenfor de hekseeggene, så har vi da voksne stanksopper. Med alle de fluene på. Åh, det stinker, ja. Åh, fy flate. I Kina så er det sagt at dette er en delikatesse. Og jeg mistenker jo at de synes at dette er en delikatesse, og noe som skal virke veldig godt for potensen, på grunn av det fallhuslignende utseendet på den soppen her. De har det jo gjerne sånn der. Se på den her. Det kan jo minne om noen ting. Og de spiser den fordi det ligner på det de gjør. Det er faktisk en ganske god teori. Det er ikke langt mellom matsoppene her på Tofteberg i hvert fall. Her er blek piggsopp. 2 meter den veien. Så har vi et fint felt med kantareller. De her. Nydelige kantareller. Og rett bortenfor her. Det er den flotte lille bekken som renner ned her. Så har vi den. Stor og flott steinsopp. Oi, den var ganske myk da. Og den knakker rett av. Så det er nok mye fluelarver i den her, men steinsopp okker sånn. 3 av skogens beste matsopper på en radius på 5 meter. Det er ekstremt mye sopp i skogen nå. Fant denne. Jeg har funnet flere av den nå. Men jeg tror ikke jeg har snakket om den her tidligere i år. Så hvorfor ikke nå? Dette er en kamfluesopp. Og du kan veldig, veldig lett se det kammønstret på yttersiden av hatten der. Veldig, veldig markert på akkurat den her. Dette er en brun kamfluesopp. Ser du på fargen? Og dette er jo et prakteksemplar. Og den har ganske glatt stilk. Og ingen ring. Og kamfluesopper, de ble jo tidligere kalt for ringløse fluesopper de. Men nå heter det da kamfluesopper. Hvorfor de bytta navn på det, det vet jeg faktisk ikke. Men det gjorde de i hvert fall. Med litt solid varmebehandling så er det her en god matsopp. Og det virker jo nesten som det er flere spiselige fluesopper enn det er giftige. Fordi alle kamfluesopper kan jo spises. Og vi har også noen av de andre fluesoppene som kan spises, som er gode matsopper. Selv har jeg aldri smakt det. Men det hadde vært spennende å prøve en gang. En brun kamfluesopp her altså. Dessverre, ingen sjelden art, så vi får ikke redda skogen med den her. Men det er masse sopp i skogen her, men jeg sliter litt med å finne de rødliste artene. Nå, etter å ha gitt opp Matsutaken litt, så går jeg og ser om jeg finner noen rødlista tjuker. For det er ganske mange tjuker vi har som er rødlista. Så vi får se om vi finner en av de. Fy flate. Se på det treet bak meg her. Se på de tingene her. Dette. Dette er østersopp. Blågrå østersopp. Og det vokser på hele trestammen oppover. Så jeg snur, så ser vi all den nydelige østersoppen. Og på baksiden her. Her er det noe som er pilråttent, men følg treet oppover da. Så er det østersopp over hele linja. Svære klaser med østersopp. Disse her begynner jo da å bli litt grann vassende og dårlige, de her da. Dessverre. Eller, dessverre og dessverre. Jeg skal jo ikke ha med meg noe hjemme likevel. Har jo ikke kurv jeg. Jeg har gått langt inn i skogen. Kurven ligger i bilen. Smart som jeg var. Se på dette her. Østersopp, det er jo noe av det flotteste som vokser i skogen. Og vokser da på enten på levende eller på døde og døende trær. Og den her koster jo
godt med penger I butikken. Og Østershopp, den vokser jo litt sånn hele året, den. Fant den tidlig I vår, fant den sent I fjor høst. Så lenge det ikke frost og 2 meter snø, så kan du finne Østershopper. Herlig, altså. Fy flate. Når jeg ser alle de flotte funnene vi har gjort I skogen her, da eksemplifisert ved den nydelige Østershoppen her også. Der skal vi se om vi får kamera. For meg og Østershoppen sammen I kamera. Når jeg ser alt det her, og jeg vet ikke hva rødlista arter, så blir jeg utrolig trist. Fordi den skogen her skal jo da ikke eksistere så lenger. Det noen som har bestemt? Alt for det grønne skiftet, selvfølgelig. Hogne skogen for det grønne skiftet. Dobbeltmoralen jo til å bli gal av. Her nede har vi en ganske rød men det, skrubb. Men dette nok ikke en vanlig rød skrubb. Dette nok en nær slektning, fordi den ganske mørk rød, den her. Og dette nok da en eikeskrubb, som vi snart skal få se. Så her, ja. Den litt sånn brunaktig på stilken. Og disse svarte skrubbene, tredagersskjegget. Det litt brunt, sånn burgunderbrunt her. Og mer burgunderbrunt rød I hatten. Dette en eikeskrubb. Og det jo et velta svært eiketre her, og noen små eiker. Så det jo ikke det så rart. Nå har jeg begynt å finne ganske mange forskjellige skrubber. Nå, såpass tidlig på året. Jeg vel oppe I 4 eller 5 forskjellige skrubbearter nå. Eikeskrubb. Det årets første eikeskrubb for min del. Også en helt ordinær matsopp. Og du kan se, den blir liksom sånn blågrønn I brudd her. Så den skal varmebehandles ganske godt før du spiser den. Her har vi da gått oss på en ordentlig skummel jævel. Og den har litt sånn mønster på stilken. Går fra lysere til mørkere felter. Reverød blir den fargen her omtalt som. Som brunrød. Spisshatt. Kan dere gjette hva dette Det skal få 2 sekunder. Sånn. Dette da spiss giftsløysopp, en av de absolutt farligste soppene som vokser I skogen. Og jeg har aldri funnet denne så tidlig før. Det har jeg ikke. Men når vi ser på denne soppen, så det ikke noe tvil. Spiss giftsløysopp har da dette utseendet, den spisse hatten, og det ikke alltid den har like spiss hatt, altså. Men, og det ofte sånn mønster på stilken, og den skivefargen. Som blir da omtalt som reverød. Den inneholder giften orelanin. Og dette en dødelig giftig sopp. Får du med deg den her I kurven din, og får I deg noen små biter av den her, så må du inn på dialyse på sykehuset for å redde livet. Og skjer ikke det, så sjansen stor for at det kan gå ordentlig ille. Dette kanskje den aller viktigste soppen å lære seg. Det og den hvite fluesoppen jeg fant I sted, artig nok, så har vi finnet 2 av de 4 giftigste soppene I Norge I dag. Det da mye viktigere å lære seg de her soppene enn de som gode og spiselige. Så skal du ut og sanke, pugg disse. Det kanskje det beste sopprådet du noen gang kommer til å få. Dette veldig, veldig farlige saker. Hvis du får det I deg. Det ikke noe farlig for meg å ta på den. Det farlig først når du spiser det. Det det. Det ingen sopper som farlig å ta på. Eller, det finnes noen I utlandet. I Japan og I Sør-Korea så har du en sopp som heter Kornudamae. Jeg vet ikke om den har noe norsk navn, men på engelsk så heter den Poison Fire Coral. Og det faktisk en sopp det faktisk livsfarlig å ta på også. Men I Norge så har vi ingen av de. Men igjen, spiss giftsløysopp. Denne her har ingenting I en soppkurve å gjøre.
Nå tror jeg pinadø vi har klart det. Den her. Denne knøttlille rørsoppen. Som da har ganske store røråpninger. Rødsvart stilk. Og rød i hatten. Og litt sånn rutet opp. Dette er en rødrutesopp. Eller rødruterørsopp. Herregud, det rullet ikke akkurat av tunga, altså. Rødruterørsopp er registrert kun 12 ganger i Norge tidligere. Nå har jeg gått og trålet rundt i myra her, oppe på Tofteberg i ganske mange timer. Og den her må jo være rødlista. Den rødlistestatusen på den her er vel at den mangler datagrunnlag, for så sjelden er den. Men det er jo, må jo være en form for rødlisting. Spør du meg? Er jeg sikker på arten? Ja, ganske sikker. Jeg har søkt opp og ned i mente nå, for å finne ut hva dette er. Og jeg føler meg ganske sikker på rødruterørsopp. Usannsynlig sjelden art i Norge, ettersom den har bare 12 observasjoner, fra jeg tror det er 4 eller 5 forskjellige steder. Nå har jeg finnet den her. Og dette skal artsregistreres og mere til. Dette var det vi kom for, å finne en rødlista art. Og så er det jo da en hysterisk vakker liten sopp i samme slengen, så den skal jo i tillegg til å prøve å hjelpe til å redde skogen, så skal den også på Instagram. Kommer jo da selvfølgelig ikke til å redde skogen, den lille greia her. Det er jo ingen politikere som bryr seg om sånne ting. Så, litt flåsete sagt kanskje, men jo, jeg har mine tvil. Nå er jeg faktisk så sliten at nå skal jeg dra hjem. Dette ble det siste funnet for dagen, og det absolutt mest spennende. Inkludert Matsutake, faktisk. Så vi får ta resten hjemme. Nå skal jeg registrere det funnet her og litt sånne ting, og jeg skal filme og kommentere gjennom det også. Og så får vi se hvor det her fører det hen. Det første jeg gjorde da jeg kom hjem var å forsøke å verifisere funnet samt lese meg opp på arten, da en rødruterørsopp. Per Marstad hadde ikke engang denne soppen med i sin bok om rødsopper i Norden, noe jeg syntes var litt merkelig, så jeg forsøkte å legge ut funnet på Facebook, samt høre med menigheten om hvorfor den ikke hadde rødlistestatus. Noe slikt burde vel da ha status som kritisk truet, men mistenkte at arten ikke engang hadde nok datagrunnlag for engang å bli vurdert, og det er jo en selvmotsigelse i seg selv. Altså, noe er så sjeldent at vi ikke engang har informasjon om hvor sjelden den er. Det ble etter hvert mye oppstyr rundt Facebook-posten, og Per Marstad selv kommenterte at den hadde ikke engang han hørt om, og det er jo kult i seg selv at jeg fikk gleden av å introdusere han for en ny art. For dere som ikke vet hvem Per Marstad er, så er det en av Norges ubestridte soppkjennere. Deretter så tok jeg kontakt med Bente Rian, som da jobber med kartlegging og innhenting av sopparter. Hun kunne fortelle at det var et spennende funn, og bekreftet at de manglet datagrunnlag for arten. Så endte jeg opp med å skrive om funnet til journalistene fra NRK som hadde laget flere artikler om utbyggingen på Tofteberg, og fikk fortalt at det er mye ved naturen som enda ikke er kartlagt, og det er mye sjeldent og potensielt rødlistet som ingen lokalpolitikere ikke engang vet noen ting om. Og lenger enn det her kommer vi vel egentlig ikke? Maskinen, den vil bare trampe ufortrødent videre, men vi har i hvert fall gitt vårt ørlille bidrag til å forsøke å skape en endring. Og om du er lokalpolitiker i Fredrikstad og ser på denne videoen, så vet du hva du har å gjøre. Dette var uansett det for denne videoen. Tusen takk for at du så på, og hjertelig velkommen tilbake til Sopprike ved en senere anledning.